sannsynligvis ikke blir mindre aktuelt med årene, og som utgjør en av de mer krevende delene ved at vår økonomi er såpass integrert med andre lands. I sum så har lille Norge mest å tjene på regulert økonomisk samkvem over landegrensene, men et lite og rikt land som vårt får også noen utfordringer på kriminalitetssiden. TV 2 har gjennom flere reportasjer vist hvordan utenlandske betalingsfilialer og agenter i Norge driver med pengeoverføringer, og i flere år har vært brukt av kriminelle til å få ulovlig profitt ut av landet. I motsetning til vanlige banker så kan man på minutter sende store beløp ut av landet, som i neste øyeblikk kan tas ut nærmest hvor som helst i verden. Langt over 100 slike agenter opererer i dag i Norge, og disse driver betalingsformidling ved siden av ordinær drift, som kan være alt fra kjøttutsalg, frisør, til reisebyrå og bingo. En vanlig hvitvaskingsaktivitet er å tilsløre utbyttes opprinnelse ved å sende penger ad omveier gjennom ulike egne konti, gjennom konti til tredjeperson, stråmenn eller selskaper. Vanlig modus er blant annet å sende pengene gjennom flere ledd og flere finansinstitusjoner før de ender hos opprinnelig eier. En annen fremgangsmåte er å overføre mindre beløp til mange mottagere for å dele opp opprinnelig sum før pengene overføres tilbake til opprinnelig eier. Ved disse modusene så blir det vanskelig å påvise sammenhengen mellom utbytte fra kriminell aktivitet og pengene. Overføringer kan foregå ved å benytte tjenester fra ordinært banksystem, tjenester fra money transfer-aktører, i hovedsak da såkalt MoneyGram, eller ved bruk av uformelle verdioverføringssystemer, såkalt Havolla. Hensikten bak hele hvitvaskingsregelverket som Stortinget har vedtatt, var å forebygge nettopp terror og annen type kriminelle handlinger. Effekten av den aktiviteten som TV 2 har avdekket, medfører imidlertid mye av det helt motsatte. I dag er kontroll og tilsyn lagt til tilsynsmyndighetene i det land hvor moderselskapet har konsesjon, og styres derfor ikke av norske tilsynsmyndigheter. EU-regler gjør at norske tilsynsmyndigheter ikke kan drive kontroll, for det gjøres da av utenlandske tilsynsmyndigheter fra selskapenes hjemland. Direktivet som regulerer dette er det såkalte betalingstjenestedirektivet, som ble behandlet i Stortinget i februar 2009, og endringer i finansavtaleloven, som trådte i kraft 1. november 2011. Hensikten med direktivet er selvfølgelig å harmonisere reglene for betalingstjenester i EU- og EØS-landene, slik at betaling på tvers av landegrensene kan bli enklere og mer effektive. Finansminister Sigbjørn Johnsen uttalte til TV 2 at det vil bli jobbet inn mot EU for å få endret betalingsdirektivet som ble behandlet i Stortinget i februar 2009, men at løsningen på kort sikt er å få på plass avtaler med finanstilsyn i land med moderselskap. Betalingsdirektivet er jo et såkalt fullharmoniseringsdirektiv, noe som selvfølgelig gjør at Norges handlingsrom er begrenset, med mindre vi da får tilslutning til å endre det. I NOU 2011-1, Bedre rustet mot finanskriser, så oppsummeres handlingsrommet innenfor Norges EØS-forpliktelse på finansmarkedsområdet slik i avsnitt 9.3, side 109, sitat: «Norge er således i det alt vesentlig like bundet av EU-retten som det enkelte EU-land, i alle fall på finansmarkedsområdet.» Sitat slutt. Jeg skal ikke dra opp den helt store EU- og EØS-debatten her i dag, men jeg registrerer at det tilfeldigvis har kommet i gang en ganske heftig debatt på basis av Aftenpostens oppslag i går, en debatt i Politisk kvarter i dag. Konsekvensen av direktivet illustrerer vel noe av hva vårt utenforskap fører med seg av manglende påvirkningsmuligheter før, underveis og i etterkant av vedtagelsen av et direktiv. Og som Aftenposten skrev i går, den aktive europapolitikken består først og fremst i informasjonsinnhenting. Jeg håper at det er mulig i dag å diskutere dette temaet uten at vi går i de vanlige skyttergravene, fordi skyttergravene har gjort at vi da i 18 år i realiteten ikke har hatt en skikkelig offentlig bred debatt om EØS, som Arbeiderpartiets partisekretær påpekte før jul, og som vi forhåpentligvis får muligheten til å gjøre med Europa om utredningen om kort tid. En ting
det imidlertid kan stille spørsmål ved, hvor godt koordinerte norske myndigheter når det gjelder denne type spørsmål som utgangspunkt for min interpellasjon. Denne type spørsmål behandles i utgangspunktet, og da først og fremst som et finansielt og økonomisk spørsmål, uten at justis- og kriminalitetssidene i nevneverdig måte involveres i arbeidet, i alle fall ikke her på Stortinget. Og det gir grunn til å spørre hvor aktiv og helhetlig regjeringens europapolitikk når det gjelder å vurdere, utrede og informere hva effekten av et EU-direktiv kan bli, ikke minst når man signaliserer at man vil endre det mindre enn 2 år etterpå at det ble vedtatt i Stortinget. Hvilken grad Stortinget gjort kjent med det? Og i etterpåklokskapens navn så kan vi selvfølgelig sikkert si mye, og denne interpellasjonen ikke ment som en eller annen form for beinkrok på regjeringen, men det et oppriktig ønske om å bringe denne type debatter inn i Stortinget, og få en tilbakemelding på et område som viktig i forhold til kriminalitets- og terrorbekjempelsene. Så spørsmålet fra meg i dag til statsråden hvor godt koordinert norske myndigheter i arbeidet for å bekjempe denne form for kriminalitet? Hva regjeringens strategi og forslag fremover for å forhindre at utbytte fra kriminelle handlinger så vidt kan sendes ut av landet? Finansministeren har varslet en holdning, og jeg ber om at justisministeren klargjør hvor langt man har kommet, hvilke tilbakemeldinger man har fått fra EUs side så langt, og hva vi kan forvente oss.